Tusen takk. Jeg bringer hilsener med fra kongen og dronningen. Jeg er veldig høytidsstemt og stolt over å få lov til å åpne denne historisk viktige utstillingen. En utstilling med en tematikk som ved første øyekast kan virke noe overfladisk, nesten litt tøysete. Litt sånn som CO2-rapporter om kuer som promper. Tulleforskning, liksom. Men som med nærmere ettertanke gir god mening, fordi det er en svært viktig del av vår historie. En historie som nesten ikke er fortalt noen steder. Som ikke finnes i familiealbumene der hjemme. Som ennå ikke har fått plass i skolens lærebøker. Som i liten grad, med noen hederlige unntak, er behandlet i litteraturen vår og filmene våre. Historien vår. Og historiene våre. Historiene bak levekårsundersøkelsene. Bak tallene som vi etter hvert har kranglet inn i holocaust-statistikkene. Historiene bak de ansiktsløse dødstallene etter epidemien som snek seg inn på oss midt på det glade 80-tallet. Midt i børsoppgang og jappetid, glasnost og perestrojka, la det svinge, la det rock'n'roll, så kom døden og satte seg ned blant oss ved bordet på Metropol i Oslo, på Frimerket i Bergen, på Ranhuset. Døden lurte seg inn sammen med oss på pissoarer og i parker. Den danset med oss ut i de små timer, på private sammenkomster og på fester. Og da den reiste seg og gikk, så tok den med seg noen vi var glad i. En kjæreste, en bror, en lærer, en venn. Og historiene ble ikke fortalt. Historien vår ble ikke fortalt. Utstillingen om skjevt uteliv er historiene om våre liv. Om våre møteplasser, om jentekvelder og herreklubber, om kodeord i døren, om skam og fornektelse, om forelskelse og ekte livslang kjærlighet, om svik og sjalusi, om fyll og fest og bunnløs sorg, og om å velge hverandre som familie, når man har blitt fornektet og kastet ut av sin egen, og om å planlegge parade på Egertorget eller på Torgallmenningen, hvor 12 stykker møtte opp. Vi er mange flere, resten står blant dere. Kontrasten til årets regnbueparade i Bergen kunne ikke vært større. Det var et folkehav som på 17. mai. Det var ingen vits å rope, vi er mange flere, resten står blant dere. For de som sto og så på, de var bare folk som hadde gått ut av toget et lite øyeblikk for å nyte oss andre. For alle var jo med. So we're here, we're queer, get used to it. Det virket litt malplassert. For det så ut som om de var blitt vant til det. De var blitt vant til oss. De var blitt vant til meg. For dette er også min historie. Historien om hvordan jeg, 16 år gammel, slo opp i telefonkatalogen under H og fant homofil bevegelse i Bergen. Ringte og la stemmen ned for å virke litt voksnere og tøffere enn jeg var. Og hvordan jeg dagen etter vandret frem og tilbake nervøst i Lille Øvregate, før jeg dristet meg til å ringe på den anonyme ringeklokken, og ble møtt av mine egne fordommer, da jeg ble møtt av noen voksne, ansvarlige mennesker, som var 3 ganger så gamle som meg, men som tok meg på alvor og snakket skikkelig med meg. Og før jeg visste ordet av det, så var jeg med i arrangementskomiteen for avviklingen av det månedlige diskoteket som ble avholdt i Filatelistforeningens lokaler, og nokså dekkende fikk navnet Frimerket. Vi kjøpte superfine askebegre med bilder av filmstjerner fra 50-tallet, Marilyn Monroe, James Dean, og vi pyntet Respatex-bordene med en utbredt serviett, en lysestake og et filmstjerne askebeger på hvert bord. Det var så fint. Det var så ordentlig, og vi danset 2 og 2 den gangen.
Jeg danset med Eirik, han var 22 år gammel, og vi hadde kjøpt like gensere, for vi var sammen. Tropical, the island breeze, all of the nature wild and free. This is where I long to be, lights like Bonita. Klokken var nesten midnatt, da en av skrullene ropte, Lesbene kommer! Så ble plutselig den pyntelige homofesten litt mer interessant. Med drama og intriger og Du rører ikke, Jannicke! Hun er min! To av filmstjerneaskebegerne ble knust den kvelden. Og Olav i innkjøpsgruppen stod og gråt ute på kjøkkenet. Denne utstillingen en gave til alle de unge, frigjorte skapningene i rosa og sølv, som om vi sier, hei, lille sopakid, yo, lille lesbefrø, det her du kommer fra. Dette ditt folk. Vi din historie. Og ikke minst til deg, lille 15-åring, som gjennom hele barneskolen har kjent på at du har feil kjønn. Se på oss. Se på hva vi har fått til. Fra å være sykeliggjorte og kriminelle, så vi kommet så langt. Vi bekler alle roller i samfunnet. Vi har fått lover som beskytter oss mot diskriminering. Så nå vi trygge, vi sterke, og vi kan ta på oss din kamp også, lille 15-åring, som synes du født i feil kropp. Din fremtidige lykke vår utfordring. Ja, kanskje til og med vårt ansvar. Ingen Even og Isak uten Kim og Wenche. Ingen Fire Club uten Fallers Kro. Intet helseutvalg uten Henki Hauge Karlsen. Ingen frihet uten åpenhet. Ingen utvikling uten kamp. Gratulerer med dagen.